Ja, takk for det. Da håper jeg at jeg klarer å snakke høyt nok til at alle får med seg hva jeg sier. Veldig kort først. Planen for foredraget er først å si noe om nytt innhold i digitalarkivet. Så skal jeg prate litt spesifikt om folketellingen 1920. Hvis det blir noe tid etter det, så er det litt om ny programvare og funksjonalitet i digitalarkivet. Og så, som Fredrik innledde med å si her, så skal vi ha tid til litt spørsmål og svar til slutt. Vi samler opp alle spørsmålene til slutt for å ha kontroll på tida underveis. Så hvis det er noe dere lurer på, så noter dere det, og så skal vi prøve å svare på alle spørsmål avslutningsvis. Så, aller først skal jeg altså prate om nytt innhold i digitalarkivet. Før jeg presenterer noe som helst av det, så vil jeg minne gamle brukere og fortelle nye brukere om at vi faktisk har en funksjon som gjør at man fra dag til dag kan følge med på hva som er nytt i digitalarkivet. Den finner dere to steder. På digitalarkivets forside her så har vi meny, og så kan man gå til det som heter siste publiserte. Det er den ene måten. Den andre måten, det er hvis man er på startsiden for å skanne arkiver, så er det en lenke her. Her heter det ikke siste publiserte, men siste utlagte. En inkonsekvens der, men likevel. Det går til den samme siden. Så her kan man følge med på hva som er det siste publiserte. Og det er da sortert med etter dato, sånn at det siste publiserte kommer først. Så her har vi det som er publisert 31.8. Det var på fredag. Og så er det noen valgmuligheter her borte til venstre, så man kan velge om man vil søke på bare skanna, bare søkbart, eller alle formater, bare fulltekst. Nå er det veldig mye skanna som ligger på toppen her, så hvis jeg bare velger søkbar i stedet, så får jeg noen andre treff. Her ser det var en søkbar som ble publisert 31. august, og så var det flere 30. august. I tillegg så kan dere sortere etter kategori. Hvis det for eksempel er ute etter kirkebøker, så kan dere velge kirkebøker. Og så er dere kanskje ikke interessert i hele landet, så dere kan ta kirkebøker fra Østfold for eksempel og søke. Da vil dere se at siste gang noe er publisert er 9. august. Og så kan man da gå rett fra oversikten til kilden. Da er det lenke da til søk i kilden. Det betyr at det som er lagt ut av den 9. august, det er konfirmert 1815 til 1829. Så på den måten her så kan man alltid følge med, og hvis jeg går på den siste siden da, så ser dere at det er publiseringer tilbake til 2004 som gjelder da søkbare kirkebøker for Østfold. Ok, da vet alle hvordan de kan sjekke i morgen hva som har blitt lagt ut siden i dag. Hva er da nytt i digitalarkivet? Jo, det er et jevnt sig av nye skanna kirkebøker og dødsfallsprotokoller, kan jeg vel aller først si. Da kan jeg justere søket sånn at vi får opp det. Men mye av det som vi legger ut nå, da, det er jo da ting som ikke har ligget ute tidligere, og ting som er nyskanna, og i praksis betyr det ting fra 1900-tallet, og det betyr da igjen at mye av det som blir lagt ut nå er helt eller delvis sperret for bruk på grunn av taushetsplikt og regler for hva slags personopplysninger som kan ligge på internett. Dermed så er det primært til bruk for våre saksbehandlere her i Riksarkivet, eller i Arkivverket da. Men en god del er fritt tilgjengelig, og det dere ser på toppen av lista her nå, det er jo masse kirkebøker fra
sjømannskirkene rundt omkring i verden. Vi har så vidt begynt å legge ut det, og det kommer mer i løpet av en uke eller to. Og før helgen nå, så ble det også lagt ut en god slump med kirkebøker fra Hordaland og Bergen. Og her en god del som såpass gammelt at det fritt tilgjengelig. Tilbake til slutten av 1800-tallet i noen tilfeller. Så det et viktig påfyll for Hordaland og Bergen. Ja, og så må dere da selvfølgelig også følge med på tilveksten av søkbare kirkebøker, sånn som jeg også var litt inne på i sted. Søkbar og kategori kirkebøker, så får vi den lista her. Så det har kommet 50 nye lister siden 7. august. Det var omtrent da publiseringsarbeidet ble tatt opp igjen etter sommerferien. Når det gjelder søkbare folketellinger, så det vel ikke noe nytt den siste tida, tror jeg. Skal vi se. Jo, visst. Det kommer stadig noen folketelling 1891 fra flittige bidragsytere her. Så det særlig folketellingen 1891 da, som nytt søkbart av folketellinger i den siste tida. Ganske mye faktisk nå etter sommerferien. Men når det gjelder folketellingen 1875, så det kanskje mange som vet at den ikke komplett i søkbar i digitalarkivet. Per i dag så det 256 av 470 prestegjeld og byer som tilgjengelige. Men den uka her så det planlagt oppstart og utlegging av 200 nye prestegjeld og byer. Så da vil vi komme opp i 450 cirka av 470, så da bortimot hele tellingen søkbar. Så da får dere følge med på siste utlagte. Og bidragsyterne her, det Registreringssentral for historiske data, det som kjennes som RHD. Og så har det vært en nettdugnad i regi av Family Search. Slekt og data Møre og Romsdal har gjort mye arbeid for sitt eget fylke, og så det mange andre flittige bidragsytere selvfølgelig. Så når det gjelder folketellinger, så kan vi også nevne at det pågår en omfattende korrekturrunde på de søkbare folketellingene, basert på de korrekturmeldingene som brukerne har lagt inn. Så for 1801, 1865, 1875 og 1885 så alle korrekturmeldinger gjennomgått. I hvert fall de meldingene som var kommet inn inntil en viss dato for ikke lenge siden. Så pågår det et arbeid med 1910, og så gjenstår 1891 og 1900 etter det. Og innen det ferdig så har det sikkert kommet inn noen nye korrekturmeldinger. Ja. Det var litt om kirkebøker og folketellinger, som kanskje de kildene som slektsgranskere kjenner aller best. En kildetype som antagelig ikke like godt kjent, det brandtakster. Og i forbindelse med det europeiske kulturarvåret nå i 2018, så har Arkivverket satt seg fore å skanne det meste som finnes av brandtakster i Riksarkivet og statsarkivene. Og brandtakster, det da beskrivelser og taksasjoner av bygninger, delvis med interiør, som gjort i forbindelse med brandforsikring. Og det betyr at brandtakstene fine innblikk i de bygningene og omgivelsene som våre forfedre levde i.
Brandforsikring var påbudt I byene fra 1765, og fra midten av 1800-tallet så ble det stadig vanligere på bygdene også. Det som skal skannes dreier seg I hovedsak om brandtakster som gjort I forbindelse med brandforsikring I den statlige brandforsikringsordningen, som mest kjent under navnet Norges brandkasse. Og brandtaksten spredt I mange arkiver, sånn at skal jeg vise noen enkle søk for å finne brandtakster som kan være av interesse. Det enkleste rett og slett å bruke det feltet som heter emneknagg, og bruke den emneknaggen eller emneordet som heter brandtakster. Hvis jeg søker på det, så får jeg 1093 treff på brandtakster. Mest protokoller, men også noen pakker med løse dokumenter. Og 1093, det bare begynnelsen. Alt I alt så kommer det nok til å bli nærmere 5000 enheter med brandtakster når vi ferdige med det. Skanninga foregår delvis I Riksarkivet og I statsarkivene, og delvis hos Nasjonalbiblioteket I Mo I Rana, dit hvor vi har sendt opp en del av brandtakstene. 1093 treff, det mye å leite gjennom, og enda verre blir det når det begynner å nærme seg 5000. Men vi har jo da også geografiske felter å søke I. Så hvis jeg søker for Larvik for eksempel, så får jeg 13 treff på brandtakstprotokoller og dokumenter, og da det straks litt mer oversiktlig. Og da skal jeg velge meg den protokollen her nede, som den eldste fra 1765. Da ble alle bygningene I Larvik og Sandefjord taksert. Så vi kan se på et par eksempler. Jeg har jo juksa litt, så jeg vet akkurat hvor de eksemplene jeg interessert I Men her har vi da en takst over bygården til byfogd Børre Strøm, som forteller at forhuset 36 alen langt og 19,5 alen breit. En alen, det var jo da litt over 60 centimeter. Kledd med bol og blåmalt, og taket med blå glasert takstein. Så det var et hus som sikkert syntes ganske godt I omgivelsene. Og videre, det en toetasjes bygning, og I den nederste etasjen det seks værelser med fem jernkakkelovner og kjøkken med skorstein, og I øverste etasje syv værelser med fem jernkakkelovner, og under bygningen så det tre kjellerer. Og bygningen I seg selv ble da taksert til 2000 riksdaler, og så var det en del andre bygninger I tillegg, sånn at hele bygården til Børre Strøm den ble taksert til 3000 riksdaler. Og for å sette det beløpet litt I perspektiv, så kan vi gå til den andre enden av skalaen. Litt lenger ute I protokollen, så finner vi Halvor Halvorsens enkes hus. Og det består kun av et forhus, 8 alen langt og 6 alen breit, av bol og bindingsverk. Og det en stue med skorstein. Og 8 ganger 6 alen, det skulle da tilsi at huset cirka 5 ganger snaut 4 meter. Så det var jo ikke store huset, og det ble da taksert til 10 riksdaler. Så bygården til byfogden var da 300 ganger mer verdt. Så da kan man tenke seg at det vel ikke så veldig mange hus I våre dager som går under en halv million I hvert fall. Så da kan man se for seg at kan sammenligne de som hadde de dårligste husene. Det ville da kanskje koste si at det kostet en halv million kroner I dag, så ville da de flotteste bygårdene koste 150 millioner.
Så da, da var kanskje forskjellene større den gangen. Jeg kan i hvert fall ikke huske å ha sett noe hus til 150 millioner kroner når jeg har sett etter eiendom. Hvis dere interessert i å vite mer om branntakster, så finnes det gode artikler om det på Arkivverket sine sider. Arkivverket.no, så kan dere søke til branntakster i søkefeltet her oppe. Og så finnes det også en omfattende artikkel på lokalhistorieviki.no. Jep, da raser jeg videre, for vi har mer på lager. En kildeserie som vi nettopp ferdig med å publisere, heter Danske Kancellis skapsaker. Da lurer dere sikkert på, kan hende dere løper på både hva Danske Kancelli er for noe, og ikke minst hva skapsaker er for noe. Danske Kancelli, det var et regjeringskontor i danske tida. Fram til 1660 så ekspederte Danske Kancelli egentlig alle saker som angikk norske og danske forhold. Etter 1660 så hadde det mer avgrenset ansvarsområde, for eksempel rettsvesen og kirke og skole. Så Danske Kancelli er et regjeringskontor, rett og slett. Skapsakene, det var da saker som ble arkivert etter emne, og som man da la i spesielle skap. Og dermed så har det for ettertida fått navnet skapsaker. Og et av de skapene fikk faktisk Riksarkivet i gave til 200-årsjubileet sitt fra Riksarkivet i Danmark. Så den står plassert en etasje over oss her, på utsida møterommet innenfor kantina. For å få en oversikt over hva de forskjellige pakkene med skapsaker inneholder, så må man åpne da innholdsfortegnelsen, og så kan man se nærmere hva som er for noe i den arkivenheten. Man kan også gå videre til arkivportalen. Her oppe er det alltid en lenke til arkivportalen, som er arkivkatalogen. Så tok det litt tid, for sikkerhets skyld. Og så kan man gå gjennom hele katalogen her, hvis man synes det er mer praktisk. Vi har da, så langt det har vært mulig, prøvd å registrere hver enkelt oppføring av skapsakene med relevante kommuner og emneord, sånn at søk på kommune her borte eller emneord kan gi en viss veiledning. Men skapsakene inneholder kort sagt alt mulig rart, og det er noen slektshistoriske godbiter innimellom. Hvis jeg for eksempel velger kommune Fredrikstad, da er det flere enheter som er relevante for Fredrikstad, men her nede så er det noe som heter tillegg til skapsakene, så velger jeg det eldste tillegget. Her er det noe som heter manntall over ugifte menn i Fredrikstad i 1615. Og det er ganske detaljerte saker. Hvis vi ser på han karen her, så står det Tore Lauritsen, hans alder 18 år, hans fader ved navn Laurits Olsen, hans moder ved navn Gunnor Mikkelsdatter. Lever begge, altså begge foreldrene er i livet, og er han født på Smertu på Kråkerø i Tune Skipreie, senere Glemmen kirkesogn. Og der bor hans far og mor. Så dette her er jo, tenk på det, fra 1615 å få greie på en person, alder, fødested og foreldre og hvor de bor. Det er ganske unikt faktisk i det kildematerialet som vi sitter med i dag.
Så danske kanselis skapsaker kan være verdt å kikke litt nærmere på. Så har vi, jeg viser frem sjøinnrulleringsmateriale. Sjøinnrullering, og så velger jeg det som i Statsarkivet i Bergen og Statsarkivet i Trondheim. For det ikke så ofte det kommer store mengder nytt sjøinnrulleringsmateriale i Digitalarkivet, men det siste året så har vi fått lagt ut en god del fra Statsarkivet i Bergen og Trondheim. Og de har ikke vært representert i Digitalarkivet med sjøinnrulleringsmateriale tidligere. Da så dere hvordan jeg raskt søkte frem det. Sjøinnrullering som emneknag, og så oppbevaringssted Bergen og Trondheim. De rullene fra Bergen som lagt ut her, de med ett unntak fra 1860 og senere, mens det for Trondheim forholder seg motsatt. Der det aller meste eldre enn 1860. Og noe av det fra Trondheim går helt tilbake til tidlig 1700-tal. Hvis vi for eksempel ser på den her, som heter Hovedrulle over sjøfolk i Trondheims innrulleringsdistrikt, så ser dere at den omfatter ikke bare Trondheim by, men også Romsdal, Nordmøre, Fosen, Orkdalsøra, med mer. Og her også det ganske rikt med personinformasjon. Her har vi en sjømann, Klaus Samuelsen Saltbo, født på Helgeland og bosatt i Trondheim, 32 år og gift. Han halvbefaren, det betyr at han har vært til sjøs noen år. 1700 på flåten for matros, står det her. Det her jo da en typisk kilde der man kan finne fødestedet til alle disse sjømennene som oppholdt seg i Trondheimske distrikt på den tida. Så har vi noe av litt annen karakter, men veldig nyttig. Det har opp gjennom tidene blitt laget håndbøker for hvordan man skal bruke arkiver, både i statsarkivene og i Riksarkivet. Det har vi samlet i, det jo egentlig ikke arkivsaker, så vi måtte lage et fiktivt arkiv som vi kaller for publikasjoner. Der finner dere blant annet håndbok for brukere av statsarkivene og håndbok for Riksarkivet. Hvis man da åpner innholdsfortegnelsen for håndboka for statsarkivene, så ser dere her at her kan man få tips om hvordan man bruker statsarkivmateriale fra forskjellige emneområder. Da både litt om hva man kan forvente å finne, og hvordan man rett og slett bruker arkivene. Boka fra 2005, så den har selvfølgelig i veldig liten grad fått med seg det som har skjedd av digitalisering, men i de fleste tilfeller så vil jo bruken av arkivene være uavhengig om man bruker det på papir eller digitalt, så boka fremdeles selvfølgelig høyaktuell. Så alle som har lyst til å sette seg litt mer inn i hva som kan finnes i arkivene, i statsarkivene og i Riksarkivet, burde ta en titt på disse bøkene her, håndbøkene. Det siste som jeg skal nevne av nye ting, siden det sikkert mange fra Oslo her i salen, så vil jeg gjøre oppmerksom på at Byarkivet har sendt oss litt skanninger av manntall og folketellinger for Aker.
Så i senere tid så har det kommet manntall her for Aker 1832-36 og 1840-1843. Og i tillegg kommunal folketelling 1917 for Aker. Dette er jo ikke søkbart, men for eksempel 1917-tellinga er jo da geografisk organisert, så hvis man har tid til å leite litt, så burde det være mulig å finne det man er ute etter. Hvis man, i hvert fall hvis man kjenner det til en adresse fra før, så kan man, bør man kunne klare å lokalisere den adressen. Dessverre så finnes det ikke noe adresseregister til denne tellingen. Men håper å si, sånn er det. Ja. Da, siden jeg nevnte folketellingen 1920 innledningsvis, så er det sikkert mange som lurer litt spent på hva jeg skal si om det, og sikkert i hvert fall mange som ser med spenning fram til 1. desember 2020, når taushetsplikten for folketellingen 1920 opphører. Og det er sånn at tellingen er under scanning, og det går an å følge med på framdriften i scanninga. Folketellingen 1920, hvis jeg velger det her, så kommer det opp 444 treff, så det betyr at 444 kommuner er allerede på plass i digitalarkivet med hengelås, da, vel å merke. Bildene er altså ikke fritt tilgjengelige før om drøyt 2 år. Hvis dere gjør det samme søket, så vil dere i tillegg til hengelåsen se at det står ingen tilgang. Men da vil dere se at ja, 444 kommuner er publiserte. Vi regner med å publisere Vest-Agder og Møre og Romsdal i løpet av et par uker, og da gjenstår kun Sør-Trøndelag, Nord-Trøndelag og Nordland, og det vil nok være på plass i løpet av oktober, så da er selve skanninga utført. Men så da, så er det sånn at den store innsatsen som Arkivverket gjorde med transkribering av folketellingen 1910, har man nå ikke ressurser til å gjenta. Så derfor så vil ikke tellingen sånn umiddelbart bli søkbar fra 1. desember 2020. Og så er det ytterligere ei utfordring med folketellingen 1920. Nå skal dere få en snikkikk på et folketellingsskjema, så nyt det mens dere kan. Men tellingen består av en personseddel per person. Det betyr ca. 2,65 millioner personsedler med for- og bakside. Dette her er da et eksempel. Så var jo Statistisk sentralbyrå, som i sin tid fikk tellinga utført, og som laget statistikk på grunnlag av de innsamlet skjemaene. Og i sitt arbeid med å lage statistikk, så sorterte SSB personsedlene på ymse måter. Sånn at da personsedlene ble avlevert til Arkivverket, så var de ikke sortert etter bosted. De ligger rett og slett hulter til bulter. Så hvis dere ser her, den første sedlen er tellingskrets 10, husliste 12 og personseddel 6. Den neste sedlen er da tellingskrets 8, husliste 16, personseddel nummer 6. Så sånn som materialet foreligger rett ut fra scanning, så kan man vel si at det er temmelig ubrukelig. For moros skyld så prøvde jeg selv å finne igjen alle personene i en husstand på Nøtterøy, og det tok meg timesvis å bla gjennom sedlene for å finne hver enkelt.
Så det sier seg selv at det, det er ikke praktisk mulig å bruke. Så rett nok så er det, det er et par statsarkiv da, som på 80-tallet og for lang tid tilbake hadde ledige ressurser og foretok et sorteringsarbeid. Men den store majoriteten av personsedler er altså ikke sortert. Så det arkivverket ønsker, det er å legge opp en todelt dugnad. Det første som må skje, det er å få registrert alle de numre som står øverst på skjemaene. Tellingskrets, husliste, personseddelnummer, også gårds- og bruksnummer, og sannsynligvis er det fornuftig å ta med personens navn i den runden. På grunnlag av det så håper vi å kunne sortere bildene maskinelt, sånn at vi får reetablert den inndelingen på bosted. Og når det er gjort, så vil framfinningen da i 1920-tellingen bli lik sånn som framfinningen har vært i den skannede 1891. Det vil si at du kan, så lenge du vet hvilket bosted du skal finne, så kan du finne det i kretslister og huslister, og så finne personsedlene etterpå. Og det burde være fullt mulig å få til innen 2 år, hvis vi klarer å finne nok frivillige. Men så vil det da være nødvendig med en runde 2 for å registrere ytterligere opplysninger om personene, sånn som kjønn, fødselsdato, fødested, sivilstand, yrke og stilling i husholdninga. Og da, med de dataene, så kan vi tilrettelegge for søk, og så vil det selvfølgelig være enda noen flere detaljer som ikke er registrert, men da kan man klikke på lenke og få se et bilde og se de siste detaljene. Så detaljene i det dugnadsopplegget er ikke helt klare, men det sentrale blir jo da at det frivillige, mot å signere taushetserklæring, vil kunne få tilgang til en kommune og hjelpe oss å registrere den. Taushetserklæringen vil selvfølgelig da ha bestemmelser om at opplysningene, taushetsbelagte opplysninger, ikke skal spres eller benyttes. Det betyr da for eksempel at man ikke får lov til å bruke opplysningene fra folketellingen 1920 i sine sjekksprogrammer før 1. desember 2020. Så det er omtrent det jeg kan si om opplegget for den dugnaden her og nå. Og så håper vi å få på plass detaljene i løpet av rimelig kort tid. Vi vet jo selv at jo raskere vi kommer i gang, jo større er sjansen for å lykkes med prosjektet. Og første målet er, som da sagt, at alle personsedler skal være korrekt sorterte innen tellingen blir fritt tilgjengelig om drøyt 2 år. Og forhåpentligvis så er også store deler av navnene, eller mange navn, søkbare allerede da, og så får det komme, får vi komme i mål med det etter hvert. Dette har dere sikkert noen spørsmål om. De skal dere få lov til å slippe til med om noen få straks her. Men jeg ser at jeg også har tid til å si det jeg hadde planlagt å si om programvare og funksjonalitet i Digitalarkivet, så da gjør jeg det først. Tar jeg bare en tilfeldig kirkebok og finner en personpost. Her oppe så er det noen knapper som ikke var der da vi ved omleggingen til nytt digitalarkiv, men som har kommet litt etter hvert, og som dere kan være oppmerksom på. Det er en knapp som går tilbake til søket, og så er det en for å rapportere korrekturfeil. Det skal vi straks kikke nærmere på. Så er det også en knapp her som heter Scanna.
Og der de transkriberte dataene inneholder lenke til skannet kirkebok, så betyr det at vi her får en lenke til den skannet kilden. Altså det trenger ikke være kirkebok, det kan være andre ting også, men i dette tilfellet kirkebok. Så da kan man klikke der, og så går man rett til Nils Roberts dåpsinnførsel. Det vil jo ikke alltid være sånn at vi har mottatt transkripsjoner der det lagt inn opplysninger om lenka til den skannet siden. Men uansett så vil det være mulig her nede å gå til den skannet versjonen av kilden, så sant det finnes en skannet versjon selvfølgelig, og leite seg fram til dåpen på egen hånd, eller på en mer manuell måte. Da kommer man hit. Så vi håper jo da at mengden personposter eller dataposter med lenke til scanning vil øke etter hvert. Så er det korrekturfunksjon. Og da skal jeg vise den og legge inn en faktisk korrekturmelding. Her har vi en Daniel Tørresen i folketellingen 1801 for Langestrand i Larvik. Og så vil jeg kikke på den skannede folketellingen. Så har jeg juksa da, så jeg vet at han står på side 602. Ok, men her står det slett ikke Tørresen, det står Torresen. Så vedkommende som har transkribert dette her i sin tid har gjort en liten feil, og det ønsker jeg å rette. Så da går jeg tilbake til personposten, og så klikker jeg på rapporter. Så kan jeg nå velge, via legge inn en korreksjon, altså melde fra at det en feil i kilden, eller vi har legget til en merknad med tilleggsopplysninger. Kanskje jeg vil bare skrive inn at denne Daniel Thoresen var født i Hedrum. Det også mulig. Men nå skal jeg legge inn en korreksjon. Da huker jeg av for det. Så går jeg på neste. Og så skriver jeg en tekst. Daniel heter Thoresen og ikke Tørresen. Der. Så ble jeg spurt om jeg har sett originalkilde eller skannet dokument. Ja, det har jeg. Og så ble jeg bedt om å legge inn en kildereferanse. Da går jeg tilbake til den skannet folketellingen. Så åpner jeg lenkene. Så kopierer jeg den permanente bilde-ID-en her. Sånn. Så går jeg tilbake, limer inn den, og legg til. Sånn. Da kommer den opp der. Og det betyr at vedkommende ansatt i arkivverket som skal kontrollere den korrekturmeldingen, slipper å bruke tid på å leite seg fram til hvor i kilden Daniel sto. Vedkommende kan bare følge den lenka, og så ta raskt standpunkt til om min korrekturmelding er reell, eller om det jeg som tar feil. Så står noen betingelser her, som jeg må akseptere, og så lagrer jeg. Sånn, og da ser jeg at det nå står et tall her, som indikerer at det ligger en korrekturmelding på Daniel Tørresen. Og den ser sånn ut. Så navnet til den som har lagt inn meldingen blir ikke eksponert for alle andre. Det står bare selve meldingsteksten. Så kommer jeg til å få en e-post om at korrekturmeldingen er registrert.
Og så om en stund så får jeg en ny e-post der det står at arkivverket har sett nærmere på det jeg har rapportert inn, og med to mulige utfall. Enten så sier de at beklager, det er du som tar feil, eller så sier de at ja, flott, du har rett, vi retter dataene. Aller sist så skal jeg vise noe som vi kaller for dagboknummersøk i pantebøker. Hvis noen har brukt tinglysingsmateriale og pantebøker fra etter 1935, så vet dere at hvert dokument har en referanse som består av et dagboknummer og et årstall. Nå har vi laget en funksjon som gjør at man kan søke direkte på et dagboknummer og årstall. Enten for et arkiv tilsvarende et sorenskriver eller byfogdembete, eller hvis ikke du vet hvilket embete det er, så kan du heller taste inn kommunen som den aktuelle eiendommen ligger i. Og det funker da ganske enkelt. Kjølling kommune, årstall 1937, dagbok nummer 41. Søk på det, så får jeg et treff. Og jeg går til bildet. Og her er det dokumentet. Det er litt enklere enn å leite seg fram til riktig pantebok og leite seg fram til rett dokument i panteboka. Så er det sånn at for at betingelsen for at dette skal fungere, det er at pantebøkene er indeksert med dagboknummer. Og det er det foreløpig ikke alle som er, sånn at du kan risikere, hvis jeg for eksempel velger årstallet 1950 i stedet her, så kan du få null treff. Og da gir vi noen flere årsaker til at det blir null treff. Det ene er det jeg nettopp sa, at dagboknummer er ikke registrert i søketabellen enda. Det betyr at vi i arkivverket fremdeles har en jobb å gjøre. Ellers kan det være at dokumentet ikke oppbevares hos arkivverket. Det kan skje hvis du søker på et årstall over nyere enn 1950. Vi har noen pantebøker fra etter 1950, og derfor så er det mulig å søke på for eksempel 1954. Men for de fleste steder i landet så vil pantebøker fra etter 1950 finnes hos kartverket. Og så årsak nummer tre, det kan være at dokumentet med det dagboknummeret rett og slett har blitt kassert en gang i tida, eller at det har gått tapt på annen måte. Og så for å gardere oss fullstendig, så har vi også ført opp at et av dine søkekriterier kan være feil. Så da tror jeg vi skal ha dekt alle eventualiteter for hvorfor du får null treff. Men som sagt, vi har en jobb å gjøre selv med å registrere flere dokumenter med dagboknummer, sånn at søket vil bli mer og mer verdifullt etter hvert. Da har jeg kommet gjennom mitt manus, og det er et kvarter igjen. Det var omtrent det jeg håpet på. Så da er det fritt fram for spørsmål, og da vil du gå rundt med mikrofonen, Fredrik. Det sånn at vi gjerne vil at dere snakker inn i denne mikrofonen, og dere... Vi kan prøve å skru på den forsterkeren igjen, hvis du vil. Ja. Kan du hjelpe meg med å se noe sånt i mikrofonen? Ja. Ja,
Ja, skanningen er i gang, og brandtakstene som finnes da i statsarkivet i Trondheim, de er blitt sendt til Mo i Rana for skanning og ligger først i køen der. Så jeg tror vel estimatene foreløpig tilsier at de blir ferdige å skanne alle Trondheim-brandtakstene i løpet av året. Og da publiserer vi de fortløpende. Men det ligger vel allerede noen brandtakster fra Trondheim i digitalarkivet, tenker jeg. Ja. Det eldste materialet som da finnes i Kommerskollegiets arkiv, brandforsikringskontoret, det dekker da tida 1767 til 1817, og det er allerede tilgjengelig. Så det som kommer fra statsarkivet, det er hovedsakelig yngre materiale og dekker også landdistriktene. Jeg har et spørsmål om det gjelder 100-årsregelen. Manntall, valgmanntall, har jo vært offentlige til dels. Er de også dekket av 100-årsregelen? Nei, de har ikke noe med statistikkloven å gjøre, så det heter manntall, men det har ikke noe med folketellingen å gjøre som sådan. Nei, så de er frie hvis de ligger ute? Ja, de vil jo da typisk forefinnes i kommunearkivene, og om det er mulig at man praktiserer da den ordinære 60-års taushetsplikt etter forvaltningsloven på de, det kan vel tenkes. Jeg lurer på en del spørsmål om kirkebøkene og hva som er åpent og hva som er der tilgang til etter 1910. Det er jo sperret for fødsel og konfirmasjon, vielse også, men død skal vel ikke være sperret, er det det? Vi praktiserer en 80-års sperring på dødsfall, fordi at det forekommer opplysninger om dødsårsak i kirkebøkene. Selve dødsfallet er jo ikke taushetsbelagt eller sensitivt på noen måte. Men dødsårsakene kan være sensitive hvis det dreier seg om litt spesielle omstendigheter, type mord, selvmord og arvelige sykdommer, kanskje. Så det er det 80 år på? Ja, vi praktiserer 80 år på det, ja. Så kan jeg føye til at fra slutten av 30-tallet så skulle prestene egentlig ikke lenger notere dødsårsak i begravelseslisten i kirkebøkene. Men det var jo sånn at det fantes fremdeles en rubrikk for dødsårsak, i hvert fall i de kirkebøkene som ikke var skrivet ut per 1938. Så mange prester fortsatte jo da å notere dødsårsak. Men i prinsippet så ville vi nok, hvis vi begynte å bla igjennom dødsfallslisten i kirkebøkene og kontrollerte at det ikke var noe dødsårsaksopplysninger der, så ville vi nok kunne åpne de listene. Men det er ikke noe vi har sett oss i stand til å prioritere foreløpig. Men nå er det jo nettopp 80 år siden 1938, og den endringen om at prestene ikke skulle notere dødsfallsopplysninger, nei, dødsårsaksopplysninger, trådte i kraft, sånn at det foreligger en mulighet der. Ja, det er
Det er jo et valg man gjør, da. Men tanken er at hvis vi i første omgang tar de numre og navnene som vil være tilstrekkelig for å få sortert bildene i rett rekkefølge, så er det større sjanse for at vi klarer å få sortert bildene i rett rekkefølge før 1. desember 2020. Men la oss si at tilgangen på frivillige blir veldig stor, så kan vi jo se det at ok, her har vi sjanse til å registrere alt med en gang, og da er det mer effektivt å gjøre det selvfølgelig. Men hvis vi skal registrere alle de opplysningene, så vil jo det nødvendigvis ta litt lengre tid, og da er det større sannsynlighet for at vi kanskje ikke hele landet i hvert fall vil være ferdig sortert til 2020. Men jeg vil jo tro at hvis det er en ivrig frivillig som gjerne vil registrere alt med en gang, og spesielt i en liten kommune, så kommer vi ikke til å si nei til det. Jeg synes det forferdelig tunger, for eksempel om du finner en emigrant, hvem reiste han sammen med? Ja. Er det en lettvinn måte å finne ut det på den nye opplegget? Ja, dette her er jo mange som har spurt om. Og det har vel... Mine kollegaer som jobber med søkbart materiale har vel... Ja, jeg tror at mine kollegaer som jobber med søkbart materiale har gitt noen svar på det i forumet, og det er ikke sikkert at jeg er fullt oppdatert på akkurat det. Nei, ja, det var en fin kilde, sorry. Skal vi se. Der er det en person... Og om det er noe overordnet nivå her nå, det er det ikke. Nei, så det er ikke helt gunstig. Det man da eventuelt må gjøre, det er jo da å merke seg vedkommendes utreisedato. Og så gå tilbake til søkeskjemaet. Og legge den inn og søke på nytt, så får man opp de personene som reiste på samme dag. Det går i hvert fall an, men det er jo ikke helt elegant da. Ja, det vil komme informasjon om det i digitalarkivet utover høsten når vi har opplegget klart. Vi har selvfølgelig all interesse av å informere klart og tydelig om det, sånn at vi får rekruttert så mange som mulig. Det er et spørsmål der oppe. Nei. Angående kjertebøker. Der er det jo masse sperrer. Men hvorfor har den ikke gjort noen endringer med tanke på tilgangen på det søkbare materialet som er lagt ut? Det blir en stor divergens mellom det som er tilgjengelig
Ja. Egentlig lovlig å tilgang til. Ja, nå det nok litt mer tilbakeholdende med å legge ut søkbare data om levende personer enn skanna bilder. Så derfor så det enda et knepp strengere for hva vi legger ut av søkbare data enn av skanna data. Det noe å vise bilder, for eksempel ja. Fødde for 31 år. Ingenting tilgjengelig. Nei. Og det helt bevisst, fordi at prestene gjør jo anmerkninger om adopsjon, går tilbake i kirkebøkene og gjør anmerkninger om adopsjon. Så en adopsjon som foretatt i 35-36 kan jo fort gjelde en person som et barn som 4-5 år gammelt. Så det er det at vi ikke viser døpte lenger enn til 1929, det er rett og slett en sikkerhetsmargin for at vi ikke skal risikere å slippe ut adopsjonsopplysninger. Så født og døpte i 1930 vil ikke bli tilgjengelig før i 2030, sånn som vi tenker omkring det. Men det betyr jo at man kan jo skrive og få opplysninger. Ja, man kan selvfølgelig hele veien da be Arkivverket om å gjøre oppslag. Arkivverkets nettsider. Finn opplysninger fra arkivene. Så har vi bestill opplysninger fra arkivene. Da det ulike skjema som man kan fylle ut, for eksempel fødsels- og dåpsopplysninger. Og så må man gi en del opplysninger om seg selv, og hva du skal bruke opplysningene til, og hva du ute etter. Og så blir den sendt inn til arkivverket. Og så vil du få et svar. Og så det sånn at eller spørsmål om slekt, altså hobbyforespørsler, det som lavest prioritert, altså under rettighetsinnsyn og forskerspørsmål. Men før eller siden så får du forhåpentligvis svar. Men altså, bare for å ha sagt det tydelig, vi er nødt til å heller sperre for mye enn for lite, og vi er nødt til å forholde oss til hva som taushetsbelagt, rett og slett. Ja, det vil du nok kunne finne. I danske kanselis skapsaker, som vi var inne om i sted, så det mange beretninger om brann, har jeg lagt merke til, når jeg har vært med på å klargjøre det materialet. Og i de eldste regnskapene fra 1600-tallet, så vil man jo kunne finne såkalte tingsvitner. Altså hvis bygningene på en gård brant, så fikk jo gjerne da bonden skattefritak noen år. Og da måtte det dokumenteres i regnskapene til futen, sånn at det ikke ble en manko i kassa. Så sånne spredte opplysninger vil man kunne finne, men man har forberedt på å leite etter dem. Ja, når ettertida vet at hun betalte husmann for å brenne opp stølsbua, så må hun jo regne med at dette her var noe som ble rullet opp, og det ble en rettssak ut av, så her vil jeg tippe at det finnes noe i tingbøkene, rett og slett. Ja, Kristian. Det klokka har blitt 4-6 før hender i været. Vi har tid til 1-2 spørsmål til, så det blir bra hvis noen brenner inne med noen. Der oppe var det to hender. Jeg kan spørre om Odel på Vårdi fra før 1910. Hvor langt tilbake kunne gå og ta Odel på en gård?
Ja, da må du slå opp I lovverket på odelslovgivningen. Det husker jeg ikke på strak arm når odelsloven ble endret. Den ble endret helstid og odelstid og endret en rekke ganger. Ja, nei, men da sier jeg tusen takk for meg. Takk for at dere ville høre på. Tusen takk til deg, Kristian, for litt opplæring I digitalarkivet. Det tror jeg vi alle trengte. Og velkommen til